Hei og hjertelig velkommen til det aller, aller første digitale innbyggermøte i Holmestrand kommune. Vi må ty til litt andre virkemidler i disse dager, så nå prøver vi på noe vi ikke har gjort før og håper det kommer til å gå greit. Nå er dere på kontoret mitt sammen med kommunedirektør Utne. Vi jobber tett sammen via digitale flater for tida. Men vi har også hatt et behov for å høre på hva dere er opptatt av og lure på, så derfor så har vi rigget dette møtet i dag. Vi skal prøve å svare så godt vi kan. Og så er det sånn at informasjon er ferskvare i dag. Det vi sitter og svarer på her nå, det kan være utdatert om en time. Så hvis dere vil ha helt oppdatert fersk informasjon, så bruk hjemmesiden vår og bruk Folkehelseinstituttet sine sider for å orientere dere. Og en ting til som jeg synes er veldig viktig å understreke, er du bekymret for helsa di, så ringer du fastlegen din. Men da, Hans-Erik, skal du få ordet? Ja, veldig kloke råd innledningsvis, Elin. Velkommen til alle dere som følger oss live. Vi har i går en uke siden vi satte kriseledelse. Kriseledelse består av kommunens øverste ledere sammen med ordfører. Vi har daglig to møter og følger situasjonen og tar de beslutningene som må tas og følger opp nasjonale beslutninger og forsterker og tilpasser de til Holmestrand. Det jobbes veldig godt ute i organisasjonen. Det jobbes også veldig godt i mange andre deler av kommunen, frivillighet og andre. De spørsmålene som vi har fått inn noen spørsmål på forhånd, og så vil vi få inn noen spørsmål fra dekan, så de skal vi svare på så godt vi kan. Hvis ikke vi greier å svare på spørsmålet, så vil det bli fanget opp og svart ut. Skal vi begynne fra toppen, Elin? Det kan vi gjøre, og der er det et spørsmål som er som følger. Har dere hostemaskin om noen skulle trenge det i kommunen? Og en hostemaskin, det måtte jeg google, det er rett og slett hjelp hvis du har mye slim og vansker i lungene dine og trenger hjelp til å få det opp og ut. Og da har vi fått et svar fra helseavdelingen vår som sier at sånt utstyr, det følger pasienten. Hvis du har behov for det, så kommer det fra spesialisthelsetjenesten. Så alle skal bli godt ivaretatt når man har behov for hjelp. Veldig bra. Neste spørsmål, nå får vi vite om stenging av barnehage og skoler vil bli stengt videre. Det er stengt til 26. Det har ikke vi svaret på akkurat nå. Vi følger situasjonen time for time. De skal få god informasjon i forkant dersom og når den eventuelt blir forlenget. Og det tipper jeg er en beslutning som kommer til å bli tatt nasjonalt, Hans-Erik, og sikkert i litt tid, i hvert fall før den 26. Sånn at vi skal være flinke til å informere ut om det. Så har vi fått et spørsmål som er ikke lekeplasser stengt? For det er sånn at noen folk ignorerer dette, og på dulpen ble skiltinga revet bort, står det fra en innbygger her. Og svaret der er jo veldig enkelt. Alle lekeplasser og idrettsbaner er stengt, og de er stengt over hele landet faktisk, for at man ikke skal utsette seg selv eller andre for smitterisiko. Det er sånn at vi hang opp skilt i går i kommunen vår om at dette er stengt, og vi må jo bare henstille alle voksne til å passe på at deres barn og ungdommer ikke samles på lekeplasser og idrettsbaner, mange i hvert fall, og respekterer at det er skilta stengt overalt. Ja, og i det øyeblikket vi ser at skiltet er vekk, så bare meld deg inn til oss, så gjør vi så godt vi kan for å få skiltet på nytt. Men her er litt av det som Elin var inne på innledningsvis, altså det individuelle ansvaret, så jeg vet mange av dere kan være flinke og tar i forhold til å begrense den smitten. Det er masse vi kan gjøre selv, i familien, i hverdagen, når vi beveger oss rundt omkring, som jeg ser næringslivet og andre gjør. Så har vi fått et spørsmål 4, så jeg vet du har kikket litt på Elin. Hvor mange dager etter en sykdom bør vi være i karantene dersom en ikke vet om det er korona eller noe annet? Og må en være helt fri fra hosting før en kan begynne å regne ut når man er ferdig i karantene? Ja, og der har jeg fått litt hjelp av kommuneoverlegen rett og slett til å svare ut sånn at dette blir riktig. For det her er jo også informasjon som endres stadig vekk, eller retningslinjer som endres stadig vekk.
Men svaret fra kommunelegen det at hvis en satt i karantene fordi man har vært i utlandet eller har vært i kontakt med en koronasmittet person, så varer karantenen da i 2 uker fra hjemkomst eller ved siste kontakt med den koronasmittet. Hvis du selv får luftveissymptomer i karantenetida, så skal fastlege kontaktes for vurdering av om du skal testes, og om karantenetida eventuelt skal forlenges. Så det sånn at hvis du hjemme på grunn av luftveissymptomer uten å ha vært i utlandet eller vært i kontakt med koronasmittet person, så skal man være hjemme til det har gått minst 1 døgn etter opphør av symptomer. Og så det viktig å understreke at hvis du usikker på helsa di, har symptomer, kontakt fastlegen din via telefon eller e-konsultasjon. For det sånn at hvis du går på legekontoret nå med symptomer, tester positivt, så kan faktisk du utløse at hele legekontoret blir satt i karantene, og at legekontoret ikke får hjulpet andre pasienter som også trenger hjelp. Så her gjelder det rett og slett, folkens, å ta ansvar, være solidariske, bruk telefon når dere lurer på ting hos legen. Ja. Der, og så har vi et punkt til under der. Elin, punkt 5 da, vil du... Ja, den synes jeg egentlig jeg var litt inne på, så vi kan hoppe over den. Greit. Nå får jeg vite om stengning av barnehageskole vil bli stengt videre. Der har vi svart ut. De stengt til 26. Om det for lenge, som det endringer, skal vi være ute i god tid. Og der forventer vi også sannsynligvis nasjonale tiltak, som mener noen da. Ja. Så det en innbygger som spør oss, hvorfor kjører ikke matvarehandelen strengere smitteverntiltak? Jeg savner antibak ved inngangene, engangshandsker og et begrenset antall inne samtidig. Jeg var innom butikken før jeg dro hit faktisk, og der var det engangshandsker. Og jeg vet apotekene våre har vært veldig nøye på antall inne i butikken. Akkurat når det gjelder antibak, så tror jeg det litt sånn knapphetsgode for tiden, så det kan kanskje forklare hvorfor ikke det står ved alle innganger. Men jeg oppfatter jo at dagligvarehandlene våre opptatt av smitteverntiltak, og tar dette på alvor. Ja, det opplever jeg også, og der er jeg ganske trygg på at dette ikke skjer så mye. Og skulle du oppleve en butikk som ikke ivaretar dette her, så får du vurdere om du skal gå i en annen butikk. Men når det gjelder antibak, så sier jo kommuneoverlegen vår stadig vekk at en grundig såpevalg vaske er vel så nyttig. I den grad butikken greier tilrettelegge for det. Så her føler jeg at matvarehandelen tar stort ansvar, og så hvis de hører på, så kan de jo ta en runde med sine på dette. Og så det et godt poeng det du sier, Hans-Erik, at hvis du kommer til en dagligvare som ikke har de hygienetiltakene du ønsker, så kan du gå i en annen butikk. Det kan jo være ganske oppdragende for dagligvarebransjen også. Ja da, og det er om du opplever ting som ikke er tilrettelagt maksimalt, så må du ta et individuelt ansvar for deg og dine. Som et spørsmål om gjelder fastlege. Du bor i vår kommune, men har fastlege i en annen kommune. Vil fastlegen og kommunelegen ha en kommunikasjon i tilfelle du syk og mistenkt for korona og har behov for å bli testet hjemme? Forutsetter at du innenfor kriteriene for å være i risikogruppen. Elin? Ja, der svaret fra kommuneoverlegen at ja, kommuneoverlegene de har tett kontakt knyttet til smittevernlovgivningen, sånn at du vil bli fanget opp hvis du har fastlege i en annen kommune, men trenger å testes. Så det skal være godt ivaretatt gjennom helsevesenet vårt. Så har vi fått et spørsmål om NAV, og det lyder: pressen sier at NAV-kontorene skal ha åpent over hele landet. Kommer NAV Holmestrand til å ha åpent for personer uten forhåndsavtale?
Det har vi jo drøftet litt, og hos oss så har vi jo stengt det som heter veiledningssenteret på NAV. Så der kommer man rett og slett ikke inn lenger, med mindre man gjør en avtale. Men NAV har styrket telefonberedskapen sin betraktelig, og det skal være muligheter, gode muligheter for å få svar på de spørsmålene man har. Og telefonnummerene ditt, de ligger ute på hjemmesiden til kommunen, men også hos NAV, så de skal være enkle å finne for dere. Ja, og så har vi fått et spørsmål. Hvor mange er smittet i Holmestrand kommune? I Holmestrand kommune er 3 personer smittet. Og vi tester ganske mange. I går mener jeg tallet var 15 testet. Dagen før var det 28, så kommuneoverlegene har et stort trøkk på testinga. Og det er altså da bare 3 som er påvist foreløpig i kommunen vår, så kan man vel tenke seg at det er noen mørketall ute og går, fordi denne sykdommen kan være ganske symptomløs hos mange. Kommuneoverleger, fastleger og det helsepersonellet rundt dette gjør en fantastisk jobb i vår kommune. Ja, da venter vi på spørsmål inn. Vi bruker masse ressurser på å informere på digitale flater. Men vi skjønner også at det finnes innbyggere ute som nødvendigvis ikke er på digitale flater. Da kan vi pårørende som er bekymret for deg. Da må du ta kontakt med oss om den personen, sånn at vi kan finne andre måter å kommunisere med innbyggerne på. De fleste er oppe og går på en eller annen digital flate, men vi har ansvar for 100% av innbyggerne våre. Så er du pårørende der ute, bekymret for noen som ikke har tatt i bruk noe som helst digitalt, så gi oss et hint, så skal vi gjøre så godt vi kan for å kommunisere med dem. Ja, og servicenummeret til kommunen, altså til kommunens sentralbord, det er jo operativt. Så dersom man har spørsmål eller ting man lurer på og er bekymret for, så ring dit, og så kan de hjelpe deg til hvor du skal ta kontakten videre. Nå har vi fått inn et spørsmål til på skjermen her, og det lyder: jeg har et barn med spesielle behov som har ekstra ressurser på skolen. Dette får han ikke nå, og han blir urolig og utilpass. Og da er det jo sånn at vi har skolen og barnehagene våre er jo stengt for å hindre smitte. Men så er det noen tilfeller som får skole- og barnehageplass, og det er hvis man har begge foreldre i et yrke som blir omtalt som samfunnskritisk, altså hvis man har en rolle som gjør at vi er helt avhengige av arbeidskraften for å få samfunnet til å gå rundt nå, sånn som renholdspersonale, dagligvareansatte, innenfor forsvar, politi, de får et tilbud om omsorgs- eller tilsyn til barna sine. Og også barn som har særskilte behov, og da blir det gjort en vurdering i hvert enkelt tilfelle om man skal ha tilsynsordning ved skole eller barnehage, eller om man skal ha det barnet hjemme. Så jeg kan ikke svare noe bedre enn det. Det blir gjort individuelle vurderinger av fagfolkene våre ute i tjenestene på dette med spesielle behov. Så ta kontakt med skolen det gjelder, og ta en prat. Kanskje du kan få noen tips, råd og innspill til hva man kan gjøre hjemme også. Ja, vi bare understreker det Elin inne på her, at skolene er stengt for smitte, men skolene er bemannet og ansatte på jobb, så er individuelle tilfeller, så ta kontakt med skolen og ta en dialog med deg, sånn at vi kan i størst mulig grad hjelpe til at han ikke er så urolig og utilpass. Skolene er klar til å ta imot den henvendelsen. Så har vi fått spørsmål om alle apotekene i Holmestrand er åpne. Der tror jeg kanskje jeg vet svaret. Jeg mener jeg leste at det oppe på fjellet var stengt, og det kan hende jeg tar feil, men det er nå ett åpent nede i byen, og så er det 2 apotek som er åpne i Sande. Men de har ganske sånn strenge restriksjoner på antall personer de slipper inn. Så medisiner, apotekvarer er ikke mangelvare. Apotekene er åpne og tilgjengelig, så det skal være godt ivaretatt. Da har vi ikke flere spørsmål i denne runden. Det kan godt hende vi kjører et nettmøte igjen senere en gang. Vi får se an litt hvordan situasjonen utvikler seg, men dere skal i hvert fall være trygge på det, at
Vi jobber døgnet rundt i kommunen for å sikre tjenestene våre, sikre tilbud til innbyggerne våre, og vi passer på alt vi kan klare å passe på. Og så er det opp til hver og enkelt av oss, vaske hendene, hoste i albukroken, ta vare på hverandre, for det er litt merkelige og spesielle tider for oss alle akkurat nå. Ikke sant, Hans-Erik? Jo da, og kommunen har stengt en del plasser, men det er bemanning tilgjengelig, eksempel med skoler og barnehager som er stengt for å hindre smitte, men ansatte er tilgjengelige. Mm. Så det er viktig å ta vare på hverandre og finn fram gode gamle Yatzy og Ludo, og det skaper i hvert fall god stemning i heimen hos meg når vi er i sånne situasjoner. Mm. Da sier vi takk for i dag. Ha det bra! Ha det bra!